Hei, mitt navn Trond Stannes. Jeg vil her snakke litt om uttrykket sjelevenn, og hva som menes med dette ordet. Mange forbinder en sjelevenn med den ene personen i livet som kommer ridende på en hvit hest, og som skal få alle ens drømmer til å gå i oppfyllelse. At en sjelevenn er den store kjærligheten i et parforhold der man lever et langt og lykkelig liv sammen. Men det stemmer nok ikke helt. Det kan nok gjøre det, men som oftest blir møtet med en sjelevenn alt annet enn et langvarig partnerskap. En sjelevenn er en person du møter i dette livet som først og fremst er knyttet til din egen utvikling som menneske, og da ofte i en spirituell sammenheng. En sjelevenn vekker deg, åpner en ny dør for deg, og hjelper deg til en større forståelse av livet og den veien du var ment til å gå. En sjelevenn aktiverer mer av ditt sanne jeg og utfordrer deg til å utvikle din sjel på et dypere nivå. En sjelevenn er nødvendigvis ikke din samboer eller en partner du lever sammen med et helt liv. Mange av de som har møtt sin sjelevenn spør seg selv, hvorfor ble det ikke oss to? Vi kunne fått barn og levd et lykkelig liv sammen. Hvorfor gikk det ikke slik med oss? Eller hvorfor ble det så mye kaos da jeg traff min nye sjelevenn, som jeg elsker så høyt? Svaret kan være at det kommer an på hvilken avtale dere inngikk før dere kom til jorden. En sjelevenn tilhører den samme sjelegruppen som du tilhører, og dere resonnerer med de samme frekvensene, noe som gjør at det oppstår en umiddelbar tiltrekning mellom dere. Men formålet med at dere møtte hverandre akkurat der og da, var forutbestemt før dere kom til jorden. En sjelevenn åpner deg for det større, spirituelle formålet med livet ditt, og aktiverer deg til å utvikle deg på en måte som du ikke klarer å gjøre noe med. En sjelevenn kan, på en helt naturlig måte, vise deg at du trenger å se på livet ditt fra en ny vinkel. En sjelevenn aktiverer deler av ditt ubrukte potensial og åpner nye dører for deg. Det føles som om en sjelevenn åpner dører inn til en ny verden, en helt ny verden, en verden du ikke har sett inn i tidligere i dette livet. Og du får, gjennom denne kontakten med din sjelevenn, en unik mulighet til å utvikle deg videre, og ofte i en helt ny retning. Når du er sammen med din sjelevenn, føler du at din opplevelse av livet utvides til nye dimensjoner. Du føler deg mer fri, og du blir mer engasjert, ettersom mange aspekter som du før hadde et ubevisst forhold til, nå blir nye dimensjoner i ditt liv. En sjelevenn har ingen bevisst intensjon om å åpne den nye verden for deg, men aktiverer nye aspekter ved ditt liv helt automatisk. Avtalen som dere gjorde før dere kom til jorden, var at denne aktiveringen skulle finne sted når dere møttes her i denne fysiske verden. Når vi får oppleve samværet med sjelevenner, så får vi samtidig følelsen av at vi ikke klarer å leve uten dem. Knytningen er veldig sterk på det sjelelige planet. Men oppgaven til en sjelevenn er ofte bare å minne oss på at vi trenger å utvikle oss videre,
slik at vi kan øke forståelsen av vår eksistens og vårt formål med livet. Ofte får vi en meget sterk emosjonell og fysisk tiltrekning til en sjelevenn, og det er helt naturlig, ettersom fysisk tiltrekning er denne dimensjonens uttrykk for å vise kjærlighet og. Det er slik vi gjør det i denne fysiske verden. Et av våre naturlige uttrykk for kjærlighet er seksuell fysisk kontakt. Derfor er det ofte vanlig at man ønsker å ha sex med en sjelevenn. Det er et av våre språk for å uttrykke vår kjærlighet til hverandre. Men det er ikke en selvfølge at en sjelevenn er tilgjengelig hva angår seksuelt samvær. En sjelevenn kan allerede være gift eller ha en samboer, eller kan befinne seg i andre omstendigheter som forhindrer seksuelt samvær. Og det kan være at din sjelevenn aldri var ment til å inngå ekteskap eller binde seg til et langvarig parforhold med noen mennesker. Det eneste formålet en sjelevenn kan ha i ditt liv er å aktivere deler av din sjel for å hjelpe deg videre på den veien du var ment til å gå. Det er derfor svært sjelden at sjelevenner inngår livslange partnerskap med hverandre. En sjelevenn passer ikke typisk inn i vår sosiale omgangskrets. Det er ikke en selvfølge at en sjelevenn tilpasser seg våre egne venner, nettopp fordi en sjelevenns primære oppgave er å åpne en helt ny verden, slik at du kan utvide din forståelse av ditt eget liv og formålet med det. En seksuell opplevelse med din sjelevenn kan være en meget dyptgripende opplevelse, både fysisk og spirituelt, ettersom mye energi aktiveres i deg, og mange av dine chakra blir meget åpne. Men et stabilt og langvarig parforhold med din sjelevenn kan bli noe helt annet enn en totalt harmonisk opplevelse. Din sjelevenn er en katalysator for din sjel. En sjelevenn aktiverer noe unikt i deg og får deg til å oppdage nye sider ved livet og deg selv. Det kan derfor være meget forvirrende å møte en sjelevenn. I møte med din sjelevenn får du oppleve en ny, fantastisk dimensjon. Samtidig blir du redd for å miste denne nye verden som din sjelevenn har åpnet døren til, og du ønsker å få mer kontroll. Du ønsker å eie, og aldri miste det du har funnet. Dette dilemmaet er ofte den største utfordringen du møter hvis du går inn i et parforhold med din sjelevenn, og disse følelsene utspringer ofte fra vårt ego, ønske om å eie, ønske om å ta kontroll, frykten for å miste, og så videre. Derfor ender ofte et forhold med din sjelevenn med et knust hjerte. Denne erfaringen vil i høyeste grad lære deg noe om ubetinget kjærlighet. En sjelevenn er et menneske du får en spesiell hjertetilknytning til, og du vil etter hvert oppdage at den kjærligheten aldri vil visne hen. En sjelevenn vil alltid forbli i ditt hjerte, selv om din sjelevenn ikke er fysisk til stede i ditt liv. Du vil oppdage at du ikke har noe valg. Du lærer å akseptere at kjærligheten til din sjelevenn er ubetinget og evig. Du har fått oppleve, og du har fått en forståelse av hva ubetinget kjærlighet er. En livsledsager kan være noe helt annet enn en sjelevenn. En livsledsager skaper harmoni og likevekt i løpet av et langt liv, mens en sjelevenn
kan være som en kortvarig forbigående tornado som snur opp ned på livet ditt. Mange som er i parforhold og plutselig treffer en sjelevenn med tilhørende lykksalige emosjoner, får ofte dårlig samvittighet når de oppdager at det er mulig å elske flere enn sin egen livspartner. I dette ligger at vi må forstå at slikt er mulig, og at du også lærer å elske og akseptere deg selv på en ny måte. Når du lærer hva ubetinget kjærlighet er, da lærer du også mer om deg selv og hvordan du kan helbrede deg selv. Du oppdager at du ikke kan kontrollere ekte og ubetinget kjærlighet, og at den er så mye større enn ditt ego, som alltid har lært å sette betingelser for kjærlighet. Ubetinget kjærlighet er guddommelig kjærlighet. Du har ikke gjort deg fortjent til den, og du kan ikke kreve noe av den. Den bare er. Den bare eksisterer, uten at du kan styre den. Og du lurer på hvordan det er mulig å elske et menneske på denne måten, uansett hvor mange unnskyldninger egoet ditt kommer med for å kvitte seg med denne kjærligheten. Fordi ditt ego ikke klarer å styre den, og ikke kan forstå at det er mulig å elske noen uten å kontrollere den. Du må lære deg å leve med det, og den første tiden etter at din sjelevenn er borte fra deg, føles det som om at det oppstår et tomrom i livet ditt. Et stort tomrom. Kjærligheten er så sterk at du ikke tror det er mulig å leve uten den, og at du stadig må bli næret av din sjelevenn. Men etter hvert som tiden går, innser du at denne kjærligheten ikke forlater deg, at den ikke forandrer seg eller avtar, at den bare blir i deg, og at den er ubetinget, og at den vil være i ditt hjerte, uansett om du har kontakt med din sjelevenn eller ikke. Og livet går videre. Kan hende du treffer din sjelevenn igjen senere, men du vet at uansett hvor i verden din sjelevenn er, så vil den kjærligheten aldri bli mindre eller forsvinne. Den er konstant, og den er evig. Noen mennesker som har møtt sin sjelevenn i en kortere eller lengre periode av sitt liv, velger å leve uten en fast partner resten av livet, mens andre klarer å finne en partner som de får et langt og harmonisk liv sammen med. Her er vi forskjellige fordi vi har forskjellige formål med våre liv. Når det gjelder parforhold generelt, så bør du være bevisst på dine egne intensjoner med å gå inn i et parforhold. I denne tidsepoken vi nå lever i, så er det patriarkalske systemet i sin sluttfase. Det er altså ikke en selvfølge at din livspartner skal ta vare på deg og forsørge deg resten av livet, som en surrogatforelder, men at du lærer å ta fullt ansvar for det du ønsker med ditt liv, og ikke minst din skaperevne. Som partnere bør dere kunne samarbeide godt. Dere bør ha evne til å oppmuntre hverandre slik at begge kan nå sine mål, og oppmuntre hverandre til å ta ansvar for deres egne liv, samt oppmuntre hverandre til kreativitet. Hvis dette er din intensjon, vil du automatisk tiltrekke deg en som er villig til å være delaktig i dine intensjoner. Hvis dine intensjoner derimot er at du ikke føler deg hel, at noen må fylle livet ditt, at du søker sikkerhet fordi du er utrygg i deg selv, eller at du ønsker noen som får deg til å føle deg mer betydningsfull, mer attraktiv, eller en du forventer skal plassere deg på en piedestal, da vil du få problemer. Av den enkle grunn at universet ikke støtter slike illusjoner. Men hvis du elsker livet ditt, og ikke minst deg selv,
og ønsker å dele det med en annen, da vil du sannsynligvis møte en som har samme innstilling som du har til både deg selv og livet. Takk.